rar lyd I formelbil. Hva skal du gjøre I dag? I dag skal jeg forsøke meg på noe som jeg egentlig aldri har gjort før. Skal kjøre simracing, jeg har prøvd det. Men ikke med formel, og I hvert fall ikke den sitteposisjonen her. Det føles jo helt feil. Veldig bakoverlent, litt sånn sofa-kjøring. Så der jeg kommer fra, vet du, der sitter jo slik. Ja, da får vi se hvordan dette går da. Du vil jo absolutt ikke tape da. Oi, dæven. Donuts med formelbil, jeg fikk prøve det da. Blir ikke noe særlig rundetider til det, men. Gjelder å holde bilen rett frem. I hvert fall på banen. Å, det var bitlet, da. Petter Solberg og Oliver Solberg kan gå og legge seg, for jeg sitter og gaper mer enn dem når jeg kjører. Føler jo ikke kjøringen I rumpa I det hele tatt, altså. Det jo fryktelig vanskelig. Det hørte sikkert skikkelig bra ut. Vi ferdig nå? Da du ferdig. Jeg vant til å liksom... Føle alt som skjer I bilen med rumpa, det jo sånn det sånn når du kjører. Jeg synes det vanskelig, men det var artig, dritartig.